Vær så god, ja, Anders. takk. Tusen takk, Anne. Jeg skal si litt innledningsvis om, solenergiens plass og opposisjon i lyset av den siste World Energy Outlook fra det internasjonale energibyrået IEA, som kom nå bare for et par uker siden. Og IEA har gjennom året fått mye pepper med rette for å snakke solenergi ned, men nå så opplever jeg når jeg leser det som de kommer med, at pipa har fått en annen lyd. Og det står for eksempel: solar PV becomes the new king of electricity supply and looks set for massive expansion. Altså kongen. Og så står det: for projects with low cost financing that tap high quality resources, solar PV is now the cheapest source of electricity in history. Altså den billigste strømmen noensinne kommer nå fra, solenergi, som kombinerer gode geografiske forhold med billig finansiering. I sitt nye World Energy Outlook så har IEA laget et scenario som, gir netto nullutslipp i 2050 uten behov for store negative utslipp senere i århundre, altså et netto null scenario. Og dette er nødvendig hvis vi skal klare å begrense oppvarmingen til 1,5 grad med 50% sannsynlighet, uten å måtte overlate til etterkommerne å fange og lagre enorme volum CO2 senere i århundre og videre. Og vi ser nå at veldig mange land kommer med netto null i 2050-løfter. Den siste uka så har det vært Japan, så var det Sør-Korea, EU har dette som politikk, Storbritannia har det som politikk, og hvis Biden vinner USA-valget, så kommer USA også med det som, løfte, og Kina har sagt 2060. Sånn at det er nå et, globalt trøkk i retning av å sette det som et, netto null i, som et langsiktig i mål. Og når da IEA begynner å leke med disse scenariene sine, så, har de da valgt da nå å, lage et som, peker i den retningen. De har, det er jo et sånt scenarioarbeid, er jo litt sånn, ikke alltid like rett å få tak på. De opererer med tre scenarier, og jeg skal vise dere her en graf som, viser de tre scenariene som IEA bruker. Det er det de kaller for STEPS, som er den blå. Det er altså Stated Policies, altså den, det er effekten av vedtatt politikk. Og så har de et som de kaller for Sustainable Development, som er den lysegrønne, som er et sånn 2-graders-scenario med mye karbonfangst senere i århundre. Og så er det da denne nye netto null, og den grønne der, den mørke grønne, det er netto null-scenariet. Og da ser dere der til venstre hvordan de da oppfatter at solenergien vil, vokse da fram, eller må vokse fram mot 2030, hvis dette skal slå til. Fordi at det er altså, det er massive forandringer på alle samfunnsområder som er nødvendig for å klare et sånt netto null-mål, men solenergi har da en hovedrolle. Til høyre der ser dere det som har vært rekordinstallasjonen hittil i forskjellige land, altså USA til venstre. Den brune streken er det liksom maks i USA. Den gule og den grønne er hva man må ha da, for å klare den, være på skjema til den den grønne, mørkegrønne streken mot 2030. Se Kina der, de hadde maks 50 cirka gigawatt installert i 2017. De må opp på nesten 200 i 2030 for å klare den, banen da. Så dette her er enormt. Men i all avkarbonisering så er det sånn at, ikke sant, at det er en sånn ABC for avkarbonisering av økonomien. Så, må all strøm bli fornybar, og denne fornybare strømmen må tas i bruk, eller rene strømmen må tas i bruk i transport, industri, oppvarming, hydrogenproduksjon osv. Det er på en måte modellen som vi må se for oss at, må gjennomføres, og da kan utslipp fjernes raskt da, både i kraftproduksjonen og i, forbruk. Altså det beste caset, mest enkle eksempelet, er liksom en, elbil som drives med batteri som er produsert på fornybar strøm og ikke kullkraft, og som i levetiden bruker el, som er fornybar, den kutter store utslipp. Alt dette her betyr at det blir en veldig vekst i elforbruket, samtidig som, vi da skal omstille den eksisterende strømproduksjonen til fornybar. Og forandringene her, hvis vi bare tar noen, sånne tall, de er, de er massive. Det er altså ned 45% da,
fra 2010 til 2030, det 60% i kraftproduksjon. Og dette mulig å få til, kan vi spørre. Britene har jo klart en tilsvarende reduksjon i sin strømproduksjon de siste årene. Og det dette vi da må ta igjen over hele verden. Så det sånn at selv om vi ikke skulle klare det mest aggressive målet her, så vil solenergi bli stort. Altså veksten vil være stor uansett, selv om ikke den liksom, klimapolitikken slår inn fullt. Og til slutt, bare et glimt på hva som blir effekten for andre energikilder, dersom vi lykkes med klimapolitikken, og det viser jo i hvilken grad effektene inntreffer i avhengighet, altså i relasjon til hvor godt vi lykkes. Så olje, gass og kull skal ned, og den viktigste enkeltfaktoren dette er solenergiens utbygging. Så når vi da går videre her nå, solar is king. Takk skal dere ha. Tusen takk, Anders Bjartnes.